Jeg har tidligere anmeldt Descent Journeys in the Dark, et spill som jeg absolutt kan anbefale, særlig om du liker rollespill. Men Descent passer ikke nødvendigvis for alle. Spillmekanismen kan være en årsak til det, men tematikken kan også være et problem, sånn med mørke krefter og demonaktige skapninger som må drepes og sånt noe. Så en annen problemstilling med Descent, det er jo at det kan bli litt for komplisert for den yngre garde da. Sånn, med mye tekst på kortene, kombinasjoner og taktikk og sånne ting. Så det begrenser litt av målgruppen til Descent. Hello! For å komme inn i bildet da, så har vi Mason Mystic, som skal på en måte passe for den gruppen som Descent ikke passer for, og samtidig en del av de som Descent passer for. Her er det da ingen som skal spille en Overlord, og alle er da på samme lag, så det er et samarbeidsspill, et fullblods samarbeidsspill. Så temaet i Mason Mystic, det er mye søtere og mye mer barnevennlig enn Descent. Her er det mye tid på introduksjon, mye tid til fortelling. Så i spilleska så har du to hefter da, et enkelt regelhefte og en kampanjehefte da med historien, som har alle fortellingene og karakterene og den videreutviklingen, så det er ganske bra historie også. Så det å skille reglene til et eget hefte, det begynner å bli populært, og det funker også her. Men jeg hadde litt problem med å faktisk finne fram i reglene og forstå flyten i spillet, utifra min tidlige erfaring med sånne spill som Descent og sånt nå. Det var en del sånne små ting som jeg sleit med, og fremdeles i dag så må jeg drive og slå opp i reglene for å finne ut av små ting. Det handler da om et flott kongerike der hvor mennesker og kongen har et flott rike. Men på sin siste utflukt så blir han forelsket i en dame, en dronning da. Dette er egentlig en heks i forkledning, og hun ønsker da å ta over kongeriket. Prinsen, som er kongens sønn, mistenker noe galt, og sammen med sine rådgivere så skal de prøve å avsløre heksa. Men heksa finner ut at de vet dette, så hun får det inn i fengselet for mytteri. Men det skal vel da bli forvandlet om til mus for å da stikke ut gjennom kloaken. Så trollmannen har klart å forvandle alt til mus, og så kan de rømme. Så veldig mye av fortelling og sånt nå, det er rettet mot litt sånn den yngre gruppa. Men det formidler også settingen og kartene og hva som er planen videre. Så kampanjen er gøy å oppleve, og underveis så må du avbryte spillinger med å fortelle litt historie da. Og alt er godt skrevet, med mye humor og karakterer som du faktisk kan bry deg om. Spillets tema er jo veldig mot en yngre garde, som sagt. Problemet er at spillet kommer på engelsk. Det er jo ikke spillet sin feil, det er bare at vi ikke har fått det på norsk enda. Hvis du spiller med unge folk som ikke kan engelsk veldig godt, så vil du møte på et hinder når det gjelder historien, for historien er en viktig del av fortellingen her, eller av spillet. Siden du bruker så mye energi og tekst på å fortelle en historie som du ikke får noe ut av, så vil du veldig fort miste litt av interessen for spillet, eller litt av meningen med spillet. Så hadde det vært kun for historien, og du kunne gjort engelsk, så hadde Mason Mystic vært en veldig fin anbefaling. Men vi må jo ha inn i mekanismen litt grann. Hver spiller styrer hver sin lille mus, og hver mus har unikt utseende og unike egenskaper, som typisk i rollespill. Så du har magiker, buemann, slåsskjempe og det du kan forvente av denne type spill. Og av slemminger så finner du rotter, tusenben, kakkelaker og edderkopper. Og alle sammen har hver sin type flotte figur. Og jeg har da valgt å male mine figurer på det. Jeg synes det fortjener litt ekstra når du skal leve det inn tematisk, så er det veldig greit å kunne ha det visuelle å forholde deg til. Så på din tur så kan du gjøre forskjellige ting. Du kan angripe, du kan se etter skatter og andre ting. Og for de fleste ting så må du trille terninger. Så terninger brukes til alt mulig, og de har mange forskjellige symboler, og som du kan bruke til de forskjellige gjerningene. Det er sverdsymbol for angrep, skjold til forsvar, stjernesymbol for diverse ting, tall for andre ting, og så bue for langdistanseangrep. Så til slutt har du ost, den veldig viktige osten. Det er et symbol som egentlig ikke burde bety noe for mennesker, men når som de er mus, så har de tydeligvis veldig glad i ost. Så terningene er veldig fine utseendemessig, men det er ikke perfekte heller. For si du skal lete etter en skatt, hva skal du da se etter på terningen? Vil du ha ost? Vil du ha sverd, skjold? Stjerne, tallet. Det er ikke lett å huske kanskje, men i tilfellet her så går det stjerne. Tallet det bruker stort sett til bevegelse, så ikke til avstand eller noen ting som skyting, nei det er bevegelse. Og det sliter litt med terningene å huske hva som brukes til hva,
Og så husker jeg når osten kommer, det er kun i forsvar og angrep og ja, masse sånne ting, sånne små ting som jeg irriterer meg over. Og når det kommer nye skapninger som jeg ikke er vant med, sånn som katten, så må du sjekke reglene der også, og så hvordan funker den. Plutselig så er det mye mer komplisert enn det burde vært. Altså Descent er jo mye mer komplisert, men der gir ting mening. Altså jeg forstår det uten å måtte sjekke reglene og sånt, men i Rise of Mystics så er ting satt til side. Mekanismen passer ikke sammen med tematikken, synes jeg, veldig ofte. Det samme gjelder når du skal bestemme rekkefølgen på hvem som kan gjøre hva. For hver type helt og figur på kartet så er det en kort som representerer figuren. Og disse kortene legges ned og de i rekkefølge da, så det vil gi en variasjon på hvem som gjør hva per runde da. Men litt for ofte så må du se på den rekkefølgen her, og så noen av kortene så står det en egenskap til monstrene som du må huske på å tilpasse, noen ganger så er det egenskap til heltene som du må huske på å tilpasse, avhengig av hvor du havner på rekkefølgen. Og så katten også her, her er det ekstra ille å følge med hvilken del av katten som gjør hva, for katten har nemlig to kort som skal brukes. Så det føles litt tvungen. Jeg skjønner veldig godt hva de prøver på, men jeg synes bare ikke de får det til. Og det er som regel jeg som spiller spiller og leder og spiller, så de som spiller med, de får da slippe å tenke på alt det her. Men jeg må hele tiden minne de på, altså husk det, husk det, husk det, på alle slags aspekter med spillet. Og det er ting som folk glemmer, for det kommer ikke inn naturlig. Så Rise of Mystics, det er et spill jeg virkelig vil like. Det er fin tematikk, veldig fin grafikk, og en historie som faktisk har lyst til å vite mer av. Så jeg spiller av og til, særlig med samboeren min som liker det. Og jeg kommer til å glede meg til guttungen min kommer til å vokse opp og stor nok til å spille dette her. Da blir det nok gøy å oppleve det sammen med han. Men for min del så synes jeg ikke spillet er det aller beste jeg prøver, altså jeg vil absolutt foretrekke Descent. Men akkurat nå så klarer jeg å finne noen alternativ som passer for den målgruppen som Rise of Mystics prøver på. Men jeg synes det er nesten, men ikke helt.